Her har vi Sigrid Tausen Olsen og Eivor Tausen Olsen. Og det mor og døtter som i dag boer litt som sjukkerektarfrøyngar. Til lykke til, boer. Takk. Og Eivor, som skiljer, så det dreima utbyggingen som du har tidsi, og som du enda i dag. Ja, det så at jeg var ung, helt ung, så visste jeg at det som sjukkerektarfrøyngar. Og at så da jeg søkte inn, så var det ikke akkurat, passet ikke akkurat sånn at jeg søkte inn til landsfrøying. Men livet nå til fett, og jeg har arbeidslandsfrøying etter bryggere, som jeg har dømt ordentlig vel. Men også hvis jeg skulle lykke som gjøre det, som jeg alltid var ung, så var det annet jo. Ja, det var det. Og Sigrid, har du samskipet her på året nå, tatt sånt her sammen? Nei, det har jeg faktisk ikke. Det var tilfeldig. Og jeg minnes to verre sinnsner. Jeg vet ikke om det var en kiksa kanskje å komme, men nei, det var faktisk ordentlig tilfeldig. Jeg yngste søkje seg på sjukkerektarfrøye, og ja, jeg har alltid gjort lov å tonne at det sakna jeg fikk for det gnisten etter at jeg var ung. Men det akkurat om at selv om du først drev med utbyggingsnever, så var du synd at la offra det hvis jeg skulle være nøyd for døtrene? Ja, det så att jag kom in, da jeg søkte, men jeg søkte et KDB, og Sigrid søkte et KDA, og hun kom på bylista. Så jeg husker at jeg skulle gjøre en motlås, men det bare ikke til, jeg var KDB og hun var A. Men det stod så båren, så stod bare alt på bylista. Og nå må jeg spørre deg, om det var ikke hvor vi før jeg svære, har det vært kiksa hvis jeg kan bruke det året? Om du har vært... Kiksa? Nei, slett. Hvordan er det ikke? Det var ikke ordentlig vel. Det kan faktisk ordentlig. Ja, jeg halte det. Jeg og da var vi teltet som hun selv lærte da hun var ung, og hun er jo bare ryggradende, så det var ikke faktisk ordentlig vel. Ja. Og her var tid arbeidet bare sammen, eller hadde du danset etter at det var hver sær, eller? Vi tar altså etter hver sær. Vi tar skriva en av oppgaver sammen på klarene. Ja. Annars hver sær. Ja. Det er ikke bedre for seg, det er halvt igjen. For jeg halte det ikke, synes jeg er ikke deisende. Annars skulle det ikke ordentlig. Takk for det, og gå etter det vår. Takk.